Hei og velkommen til Universitetsplassen Live. Vi sitter i en glassboks midt på Universitetsplassen i Oslo sentrum og skal i 3 dager snakke med noen av landets fremste forskere og samfunnsprofiler om de store spørsmålene i vår tid. Jeg er programleder Sondre Hølås, og vi skal snakke om Norden i verden. For de nordiske landene beundres og misunnes internasjonalt. Det er i hvert fall det vi liker å tro selv. Men hvor står Norden og ideen om den nordiske modellen i dag? Hvordan bygger Norden sin merkevare, og hvordan oppfattes The Nordic Way i utlandet? Med oss i dag har vi jusprofessor Malcolm Langford, som leder forskningsprosjektet Nordic Branding. Vi har også med oss førsteamanuensis i historie Sunniva Eng, som forsker på Norden som merkevare i bistand og utenrikssamarbeid. I tillegg til UiO-forskerne har vi også fått på plass Hilde Sandvik, som er grunnlegger av det tverrskandinaviske nettstedet Broen XYZ, og programleder for podcasten Norsken, Svensken og Dansken, og nestleder i Foreningen Norden. Og vi kan jo starte med deg, Hilde. Hvorfor har du blitt så interessert i Norden? Jeg vokste opp med en stor søskenflokk, og vi elsket å debattere og krangle. Da jeg ble voksen, så var det mest naturlige å gripe fatt i de søskene vi har rundt oss, nemlig de nordiske naboland. Jeg synes jo at absolutt alle samtaler, diskusjoner, politisk debatt blir mye mer interessante straks vi bringer inn ganske like, men også ganske kranglevorne perspektiv. Og så er det jo også i bunnen at jeg har fulgt særlig svensk og dansk offentlighet nøye siden jeg gikk på videregående skole, og ser at vi har så mye å lære, vi deler så mye verdigrunnlag, samtidig som vi også kan utfordre hverandre på ganske morsom og til dels hardt vis, og det liker jeg. Så morsomt, og det som står sentralt i dag er jo tanken om den nordiske modellen, og det mange tenker på da er kanskje velferdsstaten og likestilling og fredsarbeid og sånne ting, men Sunniva Eng, hvor kommer den nordiske modellen fra? Har den alltid vært sånn som den er i dag? Det er et kjempestort spørsmål, men jeg kan si med en gang at nei, den har ikke alltid vært sånn som den er i dag. Og det er også en modell som er under stadig endring. Når vi studerer den nordiske modellen historisk, så gjør vi sånn som du sier, å se på samfunnsmodellen. Vi ser på måten vi har valgt å organisere samfunnet vårt på i de nordiske landene. Da kan man se at det finnes et slags sånn historisk mønster som man kan spore over tid. Og det er jo nettopp de kjennetegnene du pekte på, altså en ganske stor stat, en stor offentlig sektor, et omfattende velferdssystem som i prinsippet skal gjelde alle, et organisert arbeidsliv og økonomi, og en relativ grad av likestilling og arbeiderbevegelsens rolle. Det er endringer som kommer sånn gradvis sigende, og kanskje mellomkrigstiden ses på som vanligvis da den mest avgjørende perioden, hvor arbeiderbevegelsene går fra å være opposisjonsbevegelser til å bli brede folkebevegelser og få gjennomslagskraft og går i regjering i mange av landene i koalisjon med grønne partier, bondepartier. Og så fra mellomkrigstiden så bygde det seg opp til det vi kjenner i dag? Ja, da får man en bevegelse som skaper gradvis sakte og sikkert en tverrpolitisk enighet om nettopp å innføre en slags samfunnsmodell, alle de kjennetegnene vi nettopp var innom. Så i etterkrigstida, fra 1950 omtrent, frem til 1980-tallet, så snakker man om gullalderen for den nordiske modellen. Og det er en periode hvor man da får en slags politisk enighet på tvers av politiske partier og politiske skillelinjer om nettopp nødvendigheten av velferdsøkning, økonomisk styring, organisert arbeidsliv, likestilling og en velstandsøkning da. Og dette henger også igjen med da en lengre prosess hvor landene i Norden går fra å være relativt lite utviklet økonomisk til å bli mye mer utviklet økonomisk, og man får en velferdsøkning. Og så finnes det jo man møter på en utfordring fra 1970-80-tallet av igjen, hvor nyliberalistiske ideer gjør seg mer gjeldende, og den tverrpolitiske enigheten som har vært der fra 50-, 60- og 70-tallet gradvis begynner å slå sprekker, og modellen blir utfordret da. Så selv om en modell er jo alltid en forenkling, så
Når man sier at velferden skulle være universell, så stemte jo ikke alltid det. Når man sier at man skulle være likestilt, så stemte jo ikke alltid det. Men det som blir nytt da, fra 70- og 80-tallet av, at man i økende grad får partier som rett og slett går i opposisjon, som ønsker å bygge ned staten, som ønsker å redusere rettighetene, redusere velferden. Så den tverrpolitiske enigheten begynner å slå sprekker og utfordrer samfunnssystemene der slik de har vært, eller samfunnsorden som den har vært. For historikere da, så blir det jo i hvert fall to ulike måter å se dette på. Så mens man har hatt kanskje en mer sånn tradisjonell tolkning av hele den nordiske modellen som har pekt på hvordan velferdsøkningen har gitt individene frihet, gitt dem rettigheter, gitt dem velferd, på grunn av nettopp de kollektive ordningene, det har vært en sånn dominerende forståelse. Men man får etter hvert også en kritisk forståelse som peker på at ja, disse kollektive løsningene, de har også skapt hindringer for individenes frihet. Så det vokser fram en mer sånn kritisk linje i forskningsmiljøer på 90-tallet, hvor man peker på kanskje hvilke ulemper velferdsstaten for eksempel har medført. De mest kjente eksemplene kanskje maktbruk i psykiatrien, steriliseringslover, slike ting, hvor man begynner å pirke i var egentlig denne velferdsstaten så vellykket? Var det bra i folkehjemmet? Var alle inkludert? Nei, de var jo ikke det. Så her har man to hovedtolkninger da, og her tenker jeg da at det er viktig at vi også åpner for en tredje tolkning, og ser på Norden rett og slett i verden. Se på det som er grenseoverskridende, og se på det som kommer ikke bare innad i Norden, men det Norden også påvirkes av overnasjonale og transnasjonale strømninger, men også hva Norden ønsker å gjøre internasjonalt. Så jeg tenker vi må åpne opp litt da. For dette er jo noe dere utforsker i forskningsprosjektet i UiO Norden, Nordic Branding, der man ser man på at Norge, eller den nordiske modellen, og Norden er et slags merkevare internasjonalt. Er det det man ser på? Ja, så det er to måter man kan se på den nordiske modellen. Det første å se på politikk, som Synnøve har snakket om, og om det faktisk eksisterer eller ikke. Og det er et spørsmål, og det er en forskningsartikkel fra 1972 som har en titel som «Den nordiske modellen eksisterer ikke». Men en annen måte til å se på det, den nordiske modellen er idé, en konstruksjon som vi har skapt, og det er kanskje hvorfor jeg er her. Jeg er ikke norsk, svensk eller dansk, jeg er australsk, tok feil buss og endte opp i Norge. Så jeg har litt om utenforsblikk, men ser også den ideen om Norden, ikke bare de har som et selvbilde, men også ute i verden, som Synnøve også pekte på, at vi må se på. Og når vi ser Norden som en idé, som en konstruksjon, det er veldig spennende. Vi kan se endringer over tid i den ideen, også variasjon mellom land innenfor Norden og verden. Og gi dere et konkret eksempel. Hovedbildet til nå har vært Norden som en sosial velferdsparadis. Men vi kjørte medieanalyser i hele verden om nordisk modellen i de siste 10 år. Og hva dukket opp mest når man snakket om den nordiske modellen? Nei, det var ikke sosial velferd. Det var sexshopsloven, som var først innført i Sverige. Det ble den svenske modellen, å kriminalisere kjøp av sex, men ikke tilbud. Og så kom det til Norge, Finland og Island. Og den nordiske modellen om sexshop er omtalt i medier hele tiden. Det er 10 land som har innført det, det er en EU-resolution og så videre. Så det er interessant, men også når man ser på den nordiske modellen i praksis i disse land, er det veldig forskjellig. For de tolker det som de vil. Kanskje det har med en feminist vinkling i et land, det er med religiøs vinkling i en annet land. Så den nordiske modellen det er bevegende hele tiden, men det er også spennende å forske på det. Jeg tror det er Harald Eia som har sagt, eller vi har snakket om det i alle fall, at vi burde ha gjort det før den amerikanske valgkampen nå, bare reist rundt i USA og sagt «Make America great again, this time for real», med den nordiske modellen. Og jeg vet i alle fall fra New York så har den nordiske sosialdemokratiet, altså en periode så var den røde rosen et slags hit-treff
på Tinder. Altså du signaliserte at du var kul hvis du hadde liksom denne sosialdemokratiske røde rosen. Så det jo noe med, du ser jo på dette hele tiden, men jeg får av og til de vibbene som en kunne få med USA sin måte å brande seg selv på 50-tallet ute i verden. Altså det bildet der en bruker kultur, men så har vi også noen felles som har for eksempel veldig skyhøy tillit da. Altså vi skårer jo høyt på veldig mange målinger som bra å skåre høyt på til sammen. Og det akkurat det de andre land også bruker Norden for å se deres egne mål. Så venstresiden vil peke på velferdsstaten. Men høyresiden vil peke på for eksempel det nye skolesystemet i Sverige som mer liberalt. Så det vil si høyresiden i Storbritannia bruker det aktivt. Og fordi det nordisk, det må bli god. Så man kan kjøpe venstre- eller høyrepolitikk fra Norden og ha den nordiske lappet over det. Og det vi ser også med sexkjøpsloven. Det vanskelig å plassere det på det politiske spektrum, men når det nordisk på det, det må bli god politikk, og så kan vi bare bruke det. Det sånn at vi pusher den tanken om den nordiske modellen eller sånn internasjonalt for å ende opp med å selge laks eller ende opp med å selge møbler til folk som ser på oss som liksom idealer? Det sånn at man gjør det aktivt? Altså det ser en jo på, altså Nordisk ministerråd har jo den type prosjekter, store prosjekter der de putter ganske mye penger på å brande Norden nettopp med et sånt utgangspunkt. Men samtidig så ligger det jo noe sånn alvor bak der også. Altså til sammen så har vi veldig høy økonomi, den 11. største økonomien i verden. Og en vet også at når Norden står samlet inn i EU, så får en gjennomslag for politikken sin. Og så kan en tenke seg at det noen områder der det bra å få gjennomslag for en nordisk politikk, og nå skal jo alt bli grønt. Jeg hørte rykter om at Nordisk ministerråd nå skal kutte 25% i kulturbudsjettene, fordi at en har blitt sånn Greta Thunberg. Og altså der ligger jo noe sånn alvor i det også utover det men det vet sikkert du mer om. En økonomisk vekst liksom. Fordi du har sett litt på for en av tingene man fokuserer på er utvikling og bistand som vi støtter med. Hvordan eksporterer vi nordiske tanker ut i verden, liksom? Sånne politiske tanker? Sånt jo kjempevanskelig å spore for historikerne, men det gjør det ikke mindre interessant. Det superinteressant. Og jeg tenker at Norden som merkevare, det absolutt verdt å undersøke. Ideen om en sånn nordisk modell, det blir jo både en slags et politisk program, en visjon, sånn som Malcolm sa, at noen vil se på det som en utopi, noe man ønsker å fremme og ha mer av, mens andre vil se på det som en dystopi, noe man virkelig ikke vil ha mer av. Og bistanden jo ofte en sånn type aktivitet der man lett kan tenke at det noe sånn at de nordiske landene står for bistand i stor grad og veldig velvillige givere nettopp fordi de har et velutviklet velferdssystem og ønsker å liksom oppfordre til det? Så vi ser at det blir ofte brukt som en slags forklaring. Det at man har en nordisk modell eller en velferdsstat hjemme skal liksom motivere for en type bistand, en generøs bistand. Men så det også andre som mener å finne at man gjennom bistanden nettopp ønsker å overføre den nordiske modellen og oppfordre til at man etteraper nordiske løsninger. Det veldig vanskelig å spore det konkret hvis man ser på bistandsprosjekter individuelt, liksom på det byråkratiske nitty-gritty, men man finner det ofte i festtaler, i stortingstaler, i debatter og sånne ting, som mer overordnede utsagn. Og det tenker jeg i hvert fall at, selv om ikke jeg ser det i papirene mine som historiker, så må jeg jo være åpen for at aktørene selv kan jo ha sittet med disse forestillingene i hodene sine når de har operert. Og hvis man ser på bistand historisk så akkurat i oppstartsfasen på 50-tallet så var det litt sånn om å gjøre å være først ut. Så da Norge lanserte Kerala-prosjektet i 1952 så kom det en bemerkning fra den svenske ambassaden om at
her burde jo vi vært først ute. Hvorfor har Norge dette? Vi burde jo kommet først og fått mer publisitet. Og så når Norden... De er vel sikkert glad for at de slapp det etterpå da. Ja, det er mulig. Det var vel et ganske katastrofalt prosjekt. Det var jo mange utfordringer i tidlig bistand. Og da var det jo også organisasjonene som fikk ansvaret, ikke staten selv som tok det ofte. Også i Kerala-prosjektet. Men da man lanserte felles nordiske bistandsinitiativer på 60-tallet, så valgte man seg for det første land hvor man antok at man kunne se resultater raskt. Og det var jo publisitetshensyn som gjorde det. At man ville vise fram at vi investerer skattebetalernes penger, og se, det har effekt, liksom, det har virkning. Det var viktig. Men så strandet etter hvert samarbeidet på nordisk nivå når det gjaldt bistand, fordi man selv hadde egne administrasjoner. Man ønsket selv å få publisiteten til sine nasjonale administrasjoner, så det ble viktig å vifte med eget flagg. Så det er også hensyn man kunne ta da. Og så igjen, bare for å ta det siste poenget om overføring, man så jo i hvert fall på 70-tallet en tendens til å velge seg mottakerland, særlig Øst-Afrika, og der er Tanzania under Julius Nyerere sin presidentperiode det kanskje klareste eksempelet på at giverlandene har forstått det som at mottakerlandene har etterstrebet en modell eller et samfunnssystem som har lignet deres eget, og muligens hatt en stor velvilje da, for å støtte akkurat den presidenten i Tanzania i en lang periode, hvor samtidig landet skled mer og mer inn i totalitært ettpartisystem. Så realiteten matchet liksom ikke helt antakelsene, og der kan vi jo tro at ideologi har hatt noe å si, altså. Ja. For nå har vi jo stort sett snakket om at vi og Norden som en felles enhet, men er vi egentlig så like? Hilde, er vi så like? Og koronapandemien som har skjedd nå i det siste, Norge, Sverige og Danmark har taklet den på 3 veldig forskjellige måter. Illustrerer det på en måte forskjellene? Jeg var jo så heldig, hvis det går an å bruke et sånt begrep om en så uheldig tid, og skulle ha en første regulære sending av norsken, svensken og dansken uken etter at det stengte ned. Og derfor så hadde vi jo nesten en sånn live lite medieforskningsprosjekt gående, for da kunne en følge altså fra uke til uke både statsministrenes veldig ulike håndtering og myndighetenes ulike håndtering. Og det som stakk ut da, som vanlig er jo den svenske håndteringen, og svenskene er jo eksepsjonalistiske i mange måter, på mange vis. Og noe av det som ble veldig tydelig var jo at når den svenske regjeringen skulle melde seg, så var det ikke Stefan Löfven som stod fram, men det var Anders Tegnell, altså statsepidemiologen, som er nå blitt så populær at folk tatoverer han og har fetisjer og jeg vet ikke hva. Og Anders Tegnell, han er på mange måter et ekstremt tydelig, presist bilde på den svenske modellen. På det viset at i Sverige så har, til forskjell fra sine skandinaviske naboer, så har det svenske byråkratiet veldig stor utvidet makt. Og det betyr at en enkelt minister i Sverige kan ikke instruere en høy tjenestemann. Men en regjering kan selvfølgelig det. Men det gjør at for eksempel under flyktningkrisen så du det samme. Det var Migrationsverket som satte tak på hvor mange som skulle komme inn i Sverige, ikke den svenske regjeringen. Og det har du sett veldig tydelig her også, at det er den svenske ekspertisen som har stått på scenen. For å dra et lite poeng ut av det også, så hvis en måler, altså Norge får ofte antageligvis fortjent litt sånn pes for at vi er så stolt av kulturen vår. Sånne store undersøkelser som kartlegger liksom, om en er stolt av kultur, viser at nordmenn er så stolte av kulturen. Svenskene er jo ikke stolte av sin egen kultur. Mona Sahlin sa vel at det finnes ikke noe egen svensk kultur. Men det de er stolte av, ifølge Gina Gustafsson, som er statsviter, er kompetansen. Så når da Sverige har fått mye men altså kjeft ute i verden for håndteringen av korona, nå er ikke fasiten på bordet ennå, jeg mener det er for tidlig å konkludere, men når New York Times skriver at Sverige er paria-staten i Europa, så treffer det på det såreste punktet i svenskers selvoppfattelse, nemlig på kompetansen, for der skal de være best.
Og det veldig, altså det finnes så mange anekdotiske bevis og forskningsbelegg for at det synet på at vi vet best, det svensk. Og Sverige har jo vært en stormakt, altså det har jo ikke Norge, altså vi vet ikke hva det å være noen stormakt. For hvordan ser verden på Sverige akkurat nå, og håndteringen deres av korona? Så akkurat det, så vi har også kjørt en medieanalyse av hvordan verden ser Norden akkurat nå. Og i første fasen, det et prosjekt med Eirin Larsen og Charlotte Aschlensen. Vi har sett på New York Times, Fox News og CNN. Og hvordan de omtaler de 5 statene og Norden som en helhet. Og det noen ting som dukker opp, og særlig for det første med Sverige. At plutselig ikke Sverige lenger den velferdsparadis, men det en veldig liberal stat, og man finner masse råd fra høyresiden. I Fox News for eksempel, det sånn ordentlig konservativ politikk som de kjører i Sverige. Det andre ting som Hilde var inne på, det med demokrati. At det en overraskelse at en svensk epidemiolog, embetsmann, kan styre hele politikk. Men resten av Norden oppfyller den vanlige bildet vi har av den skandinaviske og nordisk demokrati, konsensusbasert, bottom-up, de hører på folk og så videre, og Stortinget veldig sterk. Og det tredje den med nyliberalisme. At kanskje den svenske modellen ikke så velferdsbasert eller sosialistisk. Det har vært en endring i siste 20 år, særlig i omsorgssektor og helsesektor. Nå, det mange dødsfall som har skjedd i offentlige sykehjem og så videre. Men modellen ser mer ut som den australske modellen. Mange aktører, mange lavlønnet ansatte som jobber i det, og du får kaos som et resultat. Så jeg tror at den svenske bildet, det spreker i noen retninger. Det andre med som hvordan de forskjellige landene forskjellige, det med kvinnelige ledere. For vi har 4 kvinnelige ledere nå som har valgt en vei, og det eneste med en mannlig leder har valgt en annen vei som typisk for andre mannlige ledere i verden. Så det en forklaring av hva skjer i Norden, men også hva skjer i verden. Men noen punkter, for det første hver gang det nesten en artikkel om kvinnelige ledere, det Erna Solberg for eksempel på bildet? Nei, det Jacinda fra New Zealand. Det alltid henne. Og jeg vil mene i dag det kanskje det mest nordiske landet i verden New Zealand. For de oppfyller nå alle stereotyper. Så det også, vi har ikke kanskje høstet så mye at vi har 4 Men hva med Finland? De fikk 5 kvinnelige ledere, men New Zealand får alle oppmerksomhet. Men det andre ting også vi gjør det mange ting lik. For eksempel tilliten til staten. At i Sverige man tillit til Anders Tegnell, men i Norge har vi masse tillit til Folkehelseinstituttets smittestopp og smitteapp. Og nå tenker vi kanskje det var ikke en så bra idé etterpå. Men jeg tenker nettopp at dette med pandemien, det belyser hvordan rett og slett grenseoverskridende temaer viktige da, for også å forstå Norden. Fordi her ser vi jo fysisk, bokstavelig talt, hvordan responsen på noe som går over grenser, varierer i Norden og utfordrer ideen om Norden som like land. Så jeg tenker igjen da, at det med å se på transnasjonale bevegelser, enten det gjelder virus eller ideer eller individer eller investeringer for den saks skyld, altså alt som flytter på seg over grensene, det gjør at vi kan prodde litt mer i ideen om Norden og den nordiske modellen. Og det avslører også forskjeller. Og det du tok opp med ekspertenes rolle synes jeg også kjempespennende, fordi det jo også en sånn prosess som forskere gjerne ser på som noe som driver fram nettopp den nordiske samfunnsmodellen. Det at man har en veldig stor tro på planlegging, styring, politisk vilje til å ta tak i ting og styre det. Så det nå dukker opp igjen i noe som grenseoverskridende, som vanskelig og håndterbart, det jo kjempespennende.
Jeg hadde en liten teori da, om at det skyldes Oxenstierna. Altså at Oxenstierna var hjemme og tok vare på Sverige mens kongen var ute og slåss, altså på 1600-tallet. Men det testet jeg med Bo Rothstein, som jo statsviter i Göteborg universitet, og han mente at det var, han gikk liksom ikke god for det da, men han snakket om framveksten av en stor industristaten Sverige på 1800-tallet, altså at når en skulle bygge alt av jernbaner og alt mulig annet for å bygge en store industrinasjonen Sverige, at det derfor det stammer, og det har han jo kanskje rett i, men jeg liker den Oxenstierna-teorien min likevel. Jeg kom nylig med buss fra København gjennom Sverige, og da måtte jeg vise pass over grensa. Og jeg reiste ganske mye mellom Norge og Sverige og aldri vist pass så lenge jeg kan huske. Og etter flyktningkrisen i 2015 så innførte vi passkontroll mellom Sverige og Danmark på en måte som det har jo aldri vært sånn siden krigen nesten, 50-tallet. Er det sånn at det stabile nordiske samfunnet og de nordiske interne avtalene og sånn, slår det sprekker på grunn av de krisene og problemene de står overfor nå? Ja, det jo et kjempespennende spørsmål, altså. Og det jo nettopp det med grenser som gjør at det slår litt sprekker i bildet, fordi nettopp det med passunion og passfrihet, det at man kunne bevege seg mellom landene uten noen grenseproblemer, det var jo liksom en seier. Det var en av de få virkelig konkrete resultatene av det nordiske samarbeidet. Så det at det nå blir utfordret, det veldig spennende. Og det jo forskere som har pekt på at her har ikke de nordiske samarbeidsorganene kanskje gjort nok arbeid for å synkronisere eller samordne, eller vi må jo anta at det mye informasjonsflyt på tvers mellom embetsverkene og sånt, men at likevel har ikke samarbeidsorganisasjonene gjort nok da, kanskje. Men det jo, altså bare senest i dag så det en artikkel i Expressen der Johan Giesecke, som jo egentlig var pensjonert fra folkehelsemyndighetene i Sverige, men som troppet tilbake igjen og ble kjendis over natta omtrent sammen med Anders Tegnell. Og der har de da altså publisert en e-postutveksling mellom han og Frode Forfang i Norge, fordi at Giesecke ble så fornærmet fordi at Forfang gikk ut og kritiserte Sverige. Og da kan du se liksom, det sånn søskenkrangel for tilbake til det da, for det sånn, unnskyld, jeg mente det ikke sånn. og så neste uke så Forfang ute i Aftenposten og sier det samme, og så skriver Anders Tegnell, jeg besviken og til Giesecke da. Men, og det noe med den der blandingen av den tonen, det hørte en Bane Linde også, utenriksministeren i Sverige, som ble virkelig, altså hun var virkelig blodig fornærmet for det at Norge ikke åpner opp grensen mot Sverige, og det tar det personlig at en ikke gjør det. Så det ligger jo et sånn skjørt greie under der, men legges det lag på lag med grensehinder oppå, så kan det jo være at det slår litt sånn sprekker da, den følelsen av at den et fellesskap. Altså den familiemetaforen som du bruker, det passer veldig bra, for hva gjør det familie? Ja, de kommer sammen på julaften og kanskje på påske, og det kanskje det nordiske samarbeid vi har hatt i de siste 20-30 år. Så det kultur og film noir og nordic cuisine, det myke ting at de kan bli enige om å promotere og så videre. Men de ordentlige harde økonomiske og sikkerhetsområdene, vi ser til USA, vi ser til EU, det som daglig jobber som de nordiske land har, og det vanskelig å samarbeide om disse områder, og det som vi har nå med koronatiden viser at vi har kanskje fokusert veldig mye på det myke side, og Johan Strand for eksempel sa til NRK, vi har fokusert så mye på branding Norden, men kanskje ikke så mye på oppbygging. Men det kanskje, altså det litt unyansert, i alle fall i fjor så lanserte NUPI en rapport tok for seg Stoltenberg-rapporten, som nettopp tar for seg forsvarspolitikk, den var 10 år gammel, og faktisk kunne se at en har gjennomført en veldig mye
mye av den politikken som Thorvald Stoltenberg foreslo. Veldig mye som står igjen. Men det er ikke helt sånn. Det er ikke bare kosen at en samarbeider. For eksempel det der at en har et felles overvåke luftrommet på Island og så videre. Det er jo veldig konkret. Og i nordområdene har en veldig felles både strategier og ønsker. Et siste spørsmål før vi ferdige her i dag. Og Malcolm, jeg vil stille deg det først. Nå, vi har Europa, vi har en sterk stat. Trenger vi egentlig Norden som den konstruksjonen vi har i dag? Det er farlig å spørre en utlending som ikke er en del av familien. Jeg vet ikke om jeg er familieterapeut og gi råd til det. Jeg tror Norden kan hjelpe, kanskje med samarbeid, fordi vi føler at vi er en del av en fellesskap, så når vi har vanskelig situasjon, vi kan bruke det. Norden er viktig kanskje makkelepper ut i verden til å selge politikk, kanskje vi liker, og vi kan promotere til resten av verden. Men i realiteten, vi trenger samarbeid med mange flere land, og det er kanskje farlig hvis vi bruker Norden til å dekke over dette behov, eller vi bruker Norden til å bygge opp et selvbilde. Vi er best i verden, når faktisk det spreker på forskjellige områder, og vi må ta vare på det. Så det er fordeler og ulemper å snakke om Norden. Hilde, er du enig i det? Nei, jeg tenker at det er ikke noen motsetning mellom å jobbe tett nordisk og med Europa og andre. Altså, og at det er en veldig stor styrke i å være samlet inn på noen områder. Åpenbart at det er. Og jeg tror også den tiden vi lever i nå kommer til å bli mer og mer regionaliserte. Jeg kjenner meg mer som europeer, jeg kjenner meg mer som nordisk, jeg kjenner meg mer som norsk, og jeg kjenner meg mer som vestlending. Til og med som Erfjordbu. Og da tror jeg vi lar det være det siste ordet i denne diskusjonen om Norden i verden. Og jeg vil si takk til alle dere som var her. Sunniva Eng, førsteamanuensis i historie, Malcolm Langford, som er professor ved Institutt for offentlig rett, og Hilde Sandvik, som er grunnlegger av nettstedet Broen XYZ, og programleder for podcasten Norsken, Svensken og Dansken, og nestleder i Foreningen Norden. Jeg heter Sondre Ølås, du hører på Universitetsplassen Live, og du kan følge oss på Facebook, og der du lytter til podcast for mer spennende innhold fra oss.